Hallo, nå skjønner du. Spillanmeldelse av The Legend of Zelda Breath of the Wild. Ja, Zelda Breath of the Wild til Wii U. Wii U. Jeg skal gi en så langt anmeldelse av Zelda Breath of the Wild. Jeg skal si det jeg synes så langt. Det første du ser er jo grafikken, så det er det første jeg skal si noe om. Det ser absolutt fantastisk ut. Og hvis du sjekker ut sammenligninger av Wii U og Switch-versjonen, så er det så å si helt likt. Litt bedre sånn anti-aliasing i kantene på Switchen, men det er det eneste som jeg vet om. Det ser helt fantastisk ut fra den bunnsolide grafikkmotoren, uten klipping og bugs, så å si uten framerate drops, med destructibles, mer enn noen annen sandbox jeg har spilt, til vakre soloppganger og nedganger som skinner i vannet, til små detaljer som tilfeldige løvblader som flyr forbi, eller rufses opp når du løper gjennom en løvhaug, støvskyer som virbler opp av bakken, fotspor i sanda, uforutsigbart vær, sol, regn, vind, dag blir natt, natt blir dag, månen baner seg vei forbi på himmelen. Bare er fantastisk å være i den verden her. Gras og trær vaier i vinden, busker rører på seg når du løper over dem, du kan hogge dem ned, kanskje finne en liten ting. Landskapet forandrer seg fra klassisk gras og trær, langstrakte vidder til mer ørkenaktig eller mer steinfjellaktige formasjoner. Snø, og jeg har ikke engang vært i hele verdenen. Så noob er jeg på spill at jeg har ikke vært i hele verdenen, og jeg har spilt i sånn passert 50 timer for lenge siden. Det er helt fritt. Der du ser, dit kan du gå. Er det et fjell der, så kan du klatre opp. Det er liksom, det er bare Og viltlivet da. Villhester, rever, reinsdyr, fugler, firfisler, viller, snegler, krabber. Alt kan du jo da velge om du vil fange, drepe eller bare la leve. Kan du gjette hva jeg gjør? Og planter, urter, trær av ulike sorter, epletrær som du kan hogge ned hvis du ikke gidder å klatre opp og plukke epler, eller du kan sprenge dem ned. Ja, det er bare alt i alt en helt fantastisk verden å utforske. Den er utrolig stor, og den er så gjennomført bra at du blir helt sånn der, Nintendo! Positivt altså. Ja, bugs som i sånn feil i spillet har jeg nesten ikke kommet til. Aldri har jeg satt meg fast heller. Det er på en måte litt sånn utdatert og så 2000 og et eller annet å prate om alt du kan gjøre i et sandbox-spill, men det er sånn at det meste du tenker at du kan gjøre, det kan du gjøre. Du slåss jo da, du kommer jo bort til fiender, og jeg synes kampsystemet her er veldig bra. Det er litt tilvenning det at du ødelegger våpnene dine veldig fort, men igjen så finner du nye våpen hele tiden, og det gjør kanskje at du blir litt mindre hoarder da, med våpen. Det er artig å slåss. Det er ganske vanskelig til tider. Du kan jo bruke hvilken som helst taktikk du vil. Du kan bare gå rett i strupa. Du kan lokke ut en og en, trille bomber ned, og så sprenge dem, eller du kan bruke pil og bue. Du har også noen sånne spesielle evner som gjør at du kan bruke for eksempel metall, eller ja. Det er så mange ting puttet inn i ett spill, liksom. Og alt det på Wii U-en. Uten at det er noe, det er nesten ikke loading. Historia, det er jo masse historie her. Har ikke brydd meg så mye om det. Jeg er ikke så opptatt av historie i spill. Jeg var det veldig før. Så alltid på alle cutscenes og sånn. Nå er jeg litt sånn at jeg skipper det. Hvis jeg vil se cutscenes, ser jeg film, som jeg gjør mye. Skal jeg spille, så vil jeg spille. Jeg vil spille forsvarte. Spille. Eller game, som alle sier nå. TV-spill. Det skal skikkelig mye til før jeg blir hekta på et spill. Det forrige spillet jeg spilte og likte, det var Doom 2016. Det var også et fantastisk spill. Men Zelda, Breath of the Wild, er ikke noen sånn stor Zelda-fan. Det er ikke derfor jeg elsker det heller. Jeg har aldri spilt de gamle Zelda-spillene og sånn. Jeg spilte Wind Waker en del. Kom liksom aldri helt inn i det. Men det her kom jeg inn i etter sånn 2 minutter. Så bare var det sånn her, ok, jeg elsker å være i den verdenen her. See you later, real life. Det er bunnsolid. Du må bare spille det for å skjønne hva jeg mener med at det er liksom så gjennomført og solid og bra. Jeg kan ikke tenke meg hvor mye testing som har vært involvert her. Det må være helt sjukt. De har brukt lang tid da, men også, de har virkelig bare sånn her, ok, folkens, Nintendo-gjengen, skal vi bare vise hvor skapet skal stå når det kommer til sandbox-spill, og så bare bang, der er skapet. Score til The Legend of Zelda Breath of the Wild. Altså, jeg kan ikke gi noe annet enn 10 av 10. Det er på en måte ikke aktuelt. Jeg synes jeg kan forsvare at jeg ikke har på langt nær spilt gjennom spillet heller, fordi at du får en følelse av hvordan spillet er i kjernen, på en måte. Blir historien for lang, eller er det for vanskelig å runde? Det kan hende, men altså, da kan du bare la være, og så kan du bare løpe rundt og gjøre andre ting. Min så langt anmeldelse av Zelda Breath of the Wild er 10 av 10. En perfekt score. Jeg har aldri gitt det til en eneste film jeg anmeldt en gang, men da har jeg ikke anmeldt John Wick 1 heller da.
Jeg kan anbefale Zelda Breath of the Wild. Jeg er veldig opptatt av spill. Jeg liker å lese om spill og prøve spill. Det skal mye til for at jeg faktisk spiller spill lenge og har lyst til å gjøre det. Men akkurat Zelda, jeg har lyst til å sette meg ned og spille det nå, liksom. Jeg har bare virkelig knocked it out of the park. Jeg vet ikke om det er verdt å kjøpe en Switch for å spille Zelda. Det du kan gjøre derimot, er å få tak i en brukt sånn her. Det burde ikke være umulig å få til. Fordi solgte ikke så innmari bra, hvis du ikke har fått det med deg. Jeg elsker min Wii U. Jeg bruker den til Netflix blant annet. Jeg har ikke spilt så mye på den, men det har forandret seg etter Zelda Breath of the Wild. Og mer skal det bli. Jeg anbefaler på det sterkeste, nesten uansett om du liker spill eller ikke, så jeg kan bare ikke se for meg at du ikke skal like det. Så har du lyst til å abonnere, eller kommentere, eller like, eller dislike, så vet du at det er en sånn her liten greie under der du ser på videoen her. Der kan du bare si hva du vil. Hvis du synes det var morsomt at jeg anmeldte et spill for en gangs skyld, så kan du si fra om det i kommentarfeltet. Har du spilt det, kan du si fra om det. Har du noen tips om hva jeg burde anmelde, så kan du si fra om det. Du kan bare gjøre akkurat hva du vil, akkurat som jeg Zelda Breath of the Wild. See ya, pals.